Hei alle sammen. Dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte fjærer på Volkswagen Polo 4 på egen hånd. Løsne hjulfesteboltene. Fjern bak hjulene. Støtt nedre kontrollarm med en jekk. Bruk en pipe nummer 16 og en kombinøkkel nummer 16. Skru løs mutteren og fjern støttdemperens nedre festebolt. Ta bort fjæren. Installer fjæren. Støtt nedre kontrollarm med en jekk. Bruk en pipe nummer 16 og en kombinøkkel nummer 16. Stram det nedre festet på støtdemperen. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.